I to tiår har tegneseriefiguren Nemi fått liv gjennom Lise Myhre. Nemi beskrives som hard utenpå og myk inni. Hun har fans i alle aldre og over hele verden. Nemi og jeg jo generelt ekstremt glad i høytider, men ja, Halloween et høydepunkt, altså. Det kjempegøy. 20 år med tegneseriedama Nemi blir feiret med utstilling. Det større enn jeg tenkte da jeg leverte fra meg bildet. Veldig kult å se det montert opp. Hobbyen ble raskt til fulltidsjobb. Det startet med en stripe i tegneseriebladet Larssons Gale Verden. Det første seriealbumet kom for 17 år siden. Da vanket både Lise og Nemi blant gotterne. En gruppe med fascinasjon for det dystre. Jeg føler at jeg kjenner henne ganske godt nå, og hun kunne definitivt ha vært en venninne av meg, men hun gjør og sier og tenker ting som ikke er meg. Det er blitt 13 seriebøker, og Nemi er oversatt til 13 språk. Vennskapet holder godt. Jeg har vel ikke tilbrakt i nærheten av så mye tid med noe levende menneske som jeg har gjort med Nemi de siste 20 årene. Sånn at det er jo viktig at jeg liker henne, og liker å være sammen med henne. Ja, Lise Myhre, velkommen til Dagsrevyen. Det 20 år siden du startet å tegne Nemi. Er hun like opprørsk? Det hun nok absolutt, men det ikke så sjokkerende lenger og annerledes å være en svartkledd dame med sterke meninger. Jeg tror det verden som har forandret seg litt også. Ja, hvordan vil du selv beskrive at hun har utviklet seg på disse årene? Yes, altså Nemi-figuren mye av den samme. Hun sårbar og sterk og kynisk og romantisk, og hun har alle disse egenskapene som levende mennesker også har. Og så har hun perioder hvor hun mer det ene og det andre. Jeg tror mer enn karakteren så det jeg som serieskaper som har utviklet meg, i hvert fall de siste 20 årene. Da jeg begynte så visste jeg ikke helt hva jeg drev med. Jeg har fått meg noen fortellerteknikker etter hvert, og synes fortsatt det spennende og utfordrende å jobbe med. Ja, hva var det som gjorde at du fant fram til Nemi og skapte henne? Jeg ble publisert fra første stripe, og det har vært litt skummelt også, men det har vært en sånn veldig offentlig utvikling å prøve og feile for åpen scene. Så, det det jeg har gjort. Jeg har bare fulgt magefølelsen og blitt gradvis kjent med henne. Men husker du hva det var som på en måte fikk deg til å skape henne sånn som fremstår? Det var mye flaks egentlig, fordi jeg begynte å lage masse mannlige karakterer, fordi jeg hadde en eller annen idé om at det måtte man gjøre. For alle figurerne og hovedpersonene jeg hadde vokst opp med og var vant til å lese om, var gjerne menn. Jeg synes naturlig nok det var veldig vanskelig å illustrere livet til en gutt. Så når det plutselig var en jente på papiret som både var på min alder og svartkledd som meg selv, så følte jeg plutselig at jeg hadde masse å fortelle om henne. Ja, tegneserien jo oversatt til 13 språk, og det kommer stadig nye fans til. Hva tror du, når du ser litt tilbake, hva tror du det som appellerer og som får folk til å bli interessert i Nemi? Jeg tror at det altså hadde serien bare handlet om henne, som en sånn rockjente, og hennes musikkstil og de tingene hun liker som snevere, så hadde det kanskje ikke vært så allmenngyldig, men det jo heller situasjonen hun i og livet hennes, ting hun havner opp i som ganske allmenngyldige, som gjelder for mange, og jeg tror det gjenkjennelsesfaktor som i hvert fall noe av det. Hvor politisk bevisst du når du tegner ut Nemi? Det jo i utgangspunktet en underholdningsserie, men når jeg først har så mange lesere, så det jo fint å kunne bruke den stemmen også til å ta opp ting som jeg synes viktig av og til. Jeg synes ikke det i utgangspunktet en veldig politisk serie, men av og til så det. Kjenner du noe til hvem som egentlig liker henne? Altså hvem fansene dine når du har fans i 13 land? Men bare i Norge så det utrolig bred lesegruppe, og det kjempespennende å velge. Når jeg har signeringer så det unge og gamle, og det er veldig, altså de fleste aldersgrupper og begge kjønn representert. Og det alltid veldig stas at det står 17 år gamle black metal folk i kø bak pensjonerte bestemoren. Og begge skal ha bøker til seg selv. Det er veldig gøy. Du tegner fremdeles for hånd. Ja. Men det ikke så vanlig lenger. Nei, og jeg går liksom baklengs inn i fremtiden, for nå ble jeg akkurat spurt om hvordan jeg illustrerte en barnebok for Gyldendal, som heter Ravn.
Og der brukte jeg blekkhus og fjærpenn faktisk og pinner. så jeg kjører old school så det holder. Og liker veldig godt papir. Men jeg tror de fleste jeg kjenner har sånne, jeg vet ikke hva det heter engang, men sånne, du vet, digitalt. De tegner rett inn på maskinen. Ikke jeg. Hvem din tegneserie helt I denne tegneserieverdenen? Jeg har flere, men Charlie Christensen har alltid vært min store inspirasjonskilde. Han fortsatt favorittegneren over alle. Det at Nemi nå kan feire 20-årsjubileet med egen utstilling, hadde du sett for deg det da du begynte å tegne en opprørsk ung dame? Nei, jeg hadde ikke det, men det utrolig stas. Det kjempegøy. Jeg så glad. Du var inne på det I stad. Vi inne I en digital verden. Ja. Til og med avisbransjen og magasiner tar jo på en måte I bruk det digitale. Tror du tegneserien kommer til å overleve sånn som vi ser den I dag? Om det sånn som vi ser den I dag, det vet jeg ikke, men tegneserier kommer nok ikke til å forsvinne på veldig, veldig lenge, tror jeg. Og Nemi holder stand? Enn så lenge. Tusen takk for at du kom til oss, Lise. Takk skal du ha.